Yo boys, ny video, nye muligheter, vi tilbake igjen med noe 2v2 i dag. Spiller, hopper rett inn i gamet, prøver meg på litt nye ting med å bare hoppe rett inn i stedet for å være i lobbyen først, og så hoppe inn. Får vi se om vi kan få noe dubs, det hadde vært nice, møte en CRL. Og det college-rukkelig, tror jeg. CRL. Så vi får se om vi vinner, han World's Contender. Hartman tror jeg har spilt ganske lenge, men ikke tar helt feil på hvem han er. Mener å huske at han har vært rundt i gamet lenge, men... Har null boost. Bommet på ballen da, men... Skal være fine. Enn så lenge. Prøv å skyte. Jeg fikk ikke på mål ut i det verste. Prøv igjen å skyte. Nice! Nå måtte han jo treffe. De måtte jo treffe en eller annen gang, så like greit å treffe med en gang. Jeg dotter litt i MMR. Det er fordi jeg har spilt med folk som er veldig høy, så... Så når vi har tapt, så har vi tapt veldig mye, og når vi har vunnet, så har vi vunnet veldig lite. Det er det som er litt drit med å spille med dem som er litt høyt rank. Det er nice touch av en. Det er ikke førsten. Over en, kanskje? Jeg er bommet på målet. RIP. Bare prøv å backflippe. Bare bruke sånn at han... Oi. Nå er han lenge siste mann. Og så hopper han i tillegg, det er jo helt glimrende. Litt RIP. Får ikke gjort så veldig mye. Har gjort bump på han, ja. Nei, det så ikke jeg. Vi får se. Fortsatt 1-1 da, så... Det er ikke noe. Det er veldig stresset inn, ja, men her kanskje vi kan begynne å nærme oss noe igjen. Han får boosten deres. Tørs vi å vente på den her, da? Ja, ikke en der, så. Så, vi får dobbelt via veggen. Jeg kan lande på den, gjøre det litt ekkert. Bomma på ballen, da. Den trodde jeg skulle nå, faktisk. Kjøre Mark på 8, de kaller det Mark på 8, eller Divo, for dem som har vært rundt så lenge. Jeg elsker dekalen her. Den er så clean. Ok, den vil ha den her. Skal få lov til deg, kompis. Hoppe tidlig. Null boost. Hører at den går for bumpen på kompisen vår. Nei, bør ha 10. Kanskje vi kan prøve å ta boosten og så bump. Jeg fikk en i gåveren da, det er litt drip. Men det går bra. Hartman, go on! Prøver venstre siden. Fikk en, men... Var det ikke noe skudd ut av det, men... Dem fikk i hvert fall ligge på den. Prøv å få med oss hvor de er hen. Prøv å flikke en. Får ikke noe veldig bra etterpå, men... Fikk boosten deres, og backpass. La han få boosten hvis han trenger en. Det er noe legget av en øye. Ok, vi er midt. Prøvde å lese den. Var litt ekkel, så tar han med tilbake. Tar han med rundt, hvis han ikke vil ha den. Ok. Det er nok frøyes gamet mitt. Jeg vet ikke om det her er bare til meg, eller om det vises til dere også. Om det er PC-en min, det er noe... Gjerne med, men... Vi fortsetter, vi er tilbake nå, så... Skal være ok. Den er ingen! Funker! 128. 130 faktisk. Jeg flikker på en måte opp igjen samtidig som han hopper for å prøve å demo meg, så det funket jo bra. Prøv bare å ta boosten. Kanskje vi kan komme oss ut midt igjen. Nei, målet. Litt usikker på hvorfor teamet faktisk gikk ned fra veggen igjen. Så litt rart ut, men... Der ser jeg at den begynner å gå nedover. Da er den fucked. Med en gang en skyt, da, så er det mål. Men det går bra. Fortsatt 2-2. Vi har kontroll på gamet, vil jeg si, så... Prøv å pinch. Egentlig bare for å gjøre det ekkelt for den, sånn at den ikke får... Får det akkurat som en vil.
Bare får se. Altså, pushe en til å gjøre noe. Prøv å holde oss mid. Kanskje jeg kan få den mid. Jeg tror ikke jeg har noe mye boost, men... Nope. Det var ikke mye å vise frem til. Bare legge en motsatt. Kanskje vi kan pinch? Fikk pinchen, men det var ikke så ekstremt bra, så... Men de får ikke skåret, da. Det... Ser du hvor vi skal være i forhold til neste boll? Prøv å flikke når den kommer. Over en, men ikke over andre. Egentlig eneste jeg tenkte på å få den over han igjen der, så... Det får gå. Nå får timen over 100 buss nå, hvis den har lyst. Fortsatt ingen kamera for dem som er så oppmerksom. At jeg kunne ha sagt tidligere, men... Det får gå. Enda ikke noe ordning, så... Ai, ai, ai. Først game her, da. Nice. Litt flaks at den pre-jumpa der, men... Det går fint. Take version. Skjer at de ikke går, så... Vi kan ta noe opp i ceiling. Musty, kanskje? Jeg er litt usikker på hvordan det der er måten vi skårer på, men... Det var ikke helt det jeg så for meg. Men seier er seier, vi tar det. Uansett hvordan det blir mål, det funker bra for oss uansett. Altså. Vi tar første game. Det er easy dub. Hopper vi på dub i game 2 også, så hopper vi bare rett inn i det med en gang. Det er ikke så mye å vente på. Vi spiller mot den samme fyren igjen, så... Men resten er annerledes. Satser på at vi kan få den vinn. Batmobil, faktisk. Den er stund kjærlighet. Prøv bare å ta den opp så vi kan dunke den hvis de bommer. Jeg har ikke hatt gjennom i bus, så det burde være ok. Bare touch en ut mid. Kanskje han får skutt. Han var ikke klar for den, ja, i det hele tatt. Bare legge den ut, vi. Får ikke så mye boost, så klarer liksom ikke å føle den så veldig bra. I lufta, i hvert fall. Bare lar dem vente. Får vi tuppe den litt opp. Håper teamet vår går. Har null boost, så... Jeg skjønner ikke. Den kontrolleren din har vært veldig rar i det siste. Jeg vet ikke om noe skjer det der, men du ser at plutselig bare bekker bilene mi helt andre. Og det er mye rart, med, så jeg skjønner litt... Jeg har litt PC-problemer i det siste. Hvis det plutselig ikke skal komme en video den dag, så... Er det mest sannsynlig for at jeg ikke... Har en kontroller og en PC som funker helt sånn som jeg vil at den skal funke. Men forhåpentligvis så skal det skje. Dere så at den tørna rart der? Jeg håper ikke det skal bli et nytt problem jeg skal ha. Det er jeg ikke så veldig gira på. Akkurat nå så ser det ut som det skal være et problem. Nå får ikke jeg til å svinge. Nice. For igjen. Nå får ikke jeg til å røre. Rart. Det er kontrollerende. Det er gærlig med det som er problemet, tror jeg. Nå får jeg ikke til å gjøre noe igjen. Nå kommer det til å bli toksik. Skjønner ikke hvorfor det skal være sånn. Bare plutselig av det. Ok. Nei, jeg tror det her ripper, altså. Jeg må bare beklage at det blir nok en kortere video. Jeg må få skikk på hvorfor det er sånn som det her. Det skal jo ikke være det. Så halvparten av tiden så bare frys kontrolleren på noe vis. Så det er ikke helt som jeg har lyst på å ha det. Så jeg må rett og slett bare se hva jeg kan få til. Men jeg håper dere likte videoen selv om vi fikk et bra første game. Så får vi på en måte ta det. Så er det sikkert videoen typ... Rett under teamen min, men det får gå. Jeg håper dere likte det som var av gameplay, og så skal jeg prøve å få fikse det, så jeg
Forhåpentligvis får opp to videoer senere i uka, som litt lenger. Kan prøve å få til en lenger igjen hvis det, alt funker som det skal igjen. Så får vi bare beklage det, men håper dere setter pris på det, så snakkes vi igjen på torsdagen. Bye bye!